Hei så folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Det her egentlig nesten litt litt pinlig, fordi jeg spurte dere i juli 2018 om dere kunne komme med roasts. Det snart et år siden, og jeg har enda ikke laget den videoen. Så tenkte jeg at jeg skulle gjøre det i dag. Og det disse tre bildene her. Jeg vil jo si det at jeg var jo et barn som visste hvordan hun skulle kle seg. Bilde nummer 1 har cirka 2000 kommentarer. Bilde nummer 2 har 1300 kommentarer. Og bilde nummer 3 har 1600 kommentarer. Så vi har noen kommentarer å gå gjennom. Dere er glad i å snakke dritt da. Hva skjer med klokka? Ja, det kan man jo spørre om da. Jeg husker jeg fikk den, eller fikk jeg den, eller om jeg kjøpte den som billig dritt. Det funket ikke, men jeg ville ha den som en accessory. Mynter på magen, kanskje en ny trend. Det der var et belte. Jeg husker ikke hvor jeg fikk det fra, men jeg brukte det hele tiden, og jeg synes det var så kult. Det var jo ikke kult da. Vet ikke hva som er størst, hår eller selvtilliten? Ja, det ser ut som det oser helt jævlig selvtillit fra meg da. Det kan jeg bare si at på den tiden hadde jeg ikke selvtillit det hele. Så, du trenger ikke belte for å fremheve former, for du har ingen. Det verste er jo at jeg brukte jo ikke det belte for å holde opp en bukse. Jeg brukte det jo for å få fram midjen, og det var akkurat. Har du stjålet sølvtøy og limt det til et belte? Isabel Rad ringte og ville ha tilbake håret sitt. Har hun sånn hår? Når håret er større enn fremtiden. Klippet du håret selv? Hva var det så? Ja, det var jævlig. Vurderte å være med på 100% hotter. Tror du at jeg trengte det? Og du lurer på hvorfor du er single? Prøvde du å bli medlem i Kiss? Synes jeg ligner på en av de? Ja, jeg gjorde kanskje det. Så har vi en kompis av meg her da. Du så ut som en jente man kun pratet til hvis kompisene sine ikke var i nærheten. Thank you, babe! Før Barbie fikk en oppgradering. Det verste er at du ikke har forandret deg utenom fargen på håret. Ser ut som grandtanta mi fra Romania på 70-tallet. Det beltet har du ikke kjøpt på glitter i hvert fall. Ser ut som noe Steiner-skolen kunne ha laget og solgt på åpen kveld. Altså Steiner-skolen, oi. Jeg håper virkelig dette var et Halloween-kostyme. Ja. Oi, jeg glemte å si det. Det eneste som er mindre enn puppene dine er overleppa di. Litt rart om du hadde kjæreste på denne tida. Det hadde jeg faktisk. And he loved me. Tror jeg. Har du en død rev på hodet? Bra du ikke valgte å bli frisør! Ja! Forhåpentligvis hadde jeg lært litt mer da. Kom du da egentlig gjennom døra med det store håret, eller satt du fast? Å fy faen, har du akkurat pult litt? Som om jeg hadde fått meg noe når jeg så ut sånn. Jeg vet ikke hva som glinser mest, klokka eller ansiktet. Vikinguka på Paradise Hotel. Du ser jo mye bedre ut enn det du gjør nå. Bitch! Det fineste på dette bildet er alle kvisene du har i trynet. Hva skal du roaste? Du ser roaste ut allerede. Mommy said you have to take me with you or else you're not going. Se som den der irriterende lillesøsteren som må drasses med på kjøpsenterene og... Coming for Wigwam Åges brand. Jeg ser litt ut som Åge der. Er det svidde pannekaker du har på magen? Try hard. Hvor ble jeg brynna? De har aldri vært der. Folk trodde jeg var paranoid som trodde på troll. Vel, her er et bevis. Ganske søt troll da. Hahaha, Game of Thrones. Jeg er den eneste som ikke skjønner det her, for jeg følger ikke med på Game of Thrones. Men tar det som et kompliment. Når man er inspirert av vikingtiden. Yes, da er vi ferdig med det. Takk Gud. Takk Gud og takk Gud. Neste bilde er jo enda verre, men ok, let's go. Dette var i 9. klasse, og da er man 14 år, 15. Så man ser jo hvordan... Jeg kledde meg i forhold til 15-åringer nå. Stop it! Get some help! Bra du støttet Pride i den tiden også da. Det var en stor spenne. Ja, dette var en del aldersforskjeller i et antrekk, synes jeg. Å, Gud. Når du ser på stilen til vennen din, og så ser du på din egen. Det verste var at jeg gikk jo sånn i 1,5 år. I have a trash can of you, 'cause you're trash. Når en 5-åring får velge ut hva du skal ha på deg. Du burde sensurert begge personene. Når du innser at du ikke har det kuleste kostymet. Det verste av alt var at det var ikke et kostyme. Det var sånn jeg kledde meg. Du ligner på en 10-åring som fant en flaske hjemmebrent på Pride i Oslo. Og ting gikk litt overstyr. Skjønner at du er deprimert. Oi. Legg tanken om Bicurious på hylla du, Nelly. Ingen vil uansett ha det der. Er du høy? Jeg satt i stua til humor, så nei. Du ser ut som en i Lego Friends, for faen. Hva? Mackern-kloven vil ha tilbake klærne sine, Nelly. Er det en gutt,
Jeg ser liksom ikke puppene. They were non-existence frem til cirka da. Og rundt da jeg begynte å få pupper. Ripp. Eller, de har ikke kommet enda. Så. Fashion er ikke din passion, for å si det mildt. Nei, det kan man jo godt se. Når man ser regninga om å gå med det samme en uke til. Ja. Dette ligner mer på en hostage situation. Oi da! Var dette sånn du gikk til vanlig, eller hadde du bare kledd deg ut? Ja, dessverre, det var sånn jeg gikk til vanlig. Hooka mange boys! Nei. Er dette den første sexopplevelsen din, med alle pride-fargene og jenta ved siden av, så gir du litt hint. For de som ikke skjønner det, så har jeg sagt at min første seksuelle opplevelse har vært med en jente. Å nei, dette her er kusina mi, det er ikke hun her. Hvis man kan se en for ganske. Ok, da hopper vi over til siste bilde. Her er jeg stygg, for det første. Jeg tror jeg er på en ferietur med faren min her, på en eller annen sommerhytte eller et eller annet. Det er ingenting som gjør opp hvordan jeg ser ut uansett, så vi kan jo bare hoppe inn i kommentaren og bare bli ferdig med det. Visste ikke at Specsavers hadde gullerøtter til kunder. Jeg var veldig oransje her, jeg skjønner ikke helt greia. Hadde vært bedre om du var under vann og holdt deg der. Første gang jeg setter nærsynt appelsin. Klarer ikke å dra shortsen litt lenger opp, eller? Når du kjøper briller på Nille til 2 kroner og leker Gigi Hadid. Litt mye sol. Ja, litt mye sol. Donald Trump er tilbake i Norge. Jeg tror jeg fant gutten i app. Han mannen? Ja, vi ligner kanskje litt. Take tan going wrong, yes. Du ser ut som en kokt pølse. Ja. Når du trodde selvbrunningen skulle i håret. Ja, jeg litt gul. Mission failed, try again. Håret, brillene, kvaliteten, alt. Hva skjer med nesa di? Det heter solkrem. Montebello camping next. Hadde glidd rett inn. Hadde jeg for så vidt gjort noe. Facetune nesa mi større. Wow! Det var videoen, dere. Jeg håper virkelig at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi en tommel opp. Så skal jeg prøve å ikke gråte meg i søvn. Jeg skal legge meg etterpå. Husk å trykke på bjella under videoen, så du får med deg hver gang jeg legger ut en ny video. Vi snakkes i neste video. Hei da!